Jeg heter Solli. Jeg heter Mårud Paprika Døttelsyk. Jeg heter Nisse. Jeg heter Jensen. Jeg heter Kanvi. Jeg heter Tommy Tune, og jeg bruker å bite i tunga. Hvor lenge har dere drevet med Park Hour? Jeg har holdt på i 2 år, cirka. Og ta det seriøst i 1 år, da. Sånn ordentlig trening. Jeg har holdt på i cirka 1,5 år med parkour. Ja, det er ikke år. Jeg har holdt spært 1,5 år. Jeg har holdt på i 2 år, men 1 år seriøst. Jeg har holdt på, det begynner med å bli snart 3 år nå. Jeg tar det seriøst. Nesten, egentlig. Nesten. Vi er jo lagt på skolen hele tiden, og er jo nesten ute og trene hver dag. Så vi går godt over. Vi bruker jo å være i byen og bare finne forskjellige ting å hoppe og klatre på og balansere på. Så jeg, ja. Det er jo egentlig målet mitt da. Å bli en street stunter, som det heter. Og jobbe i filmer og reklamer. Hvilken sang er det dere hører på mest når dere parkour? Det er That's Not True med, eller fra Light Up Dark. De heter jo Bosmo-bandet og lager den. Den er jeg så fascinert av, vet du. Det er helt spesielt. Helt konge. Bruker å høre på mye på fritid. Ja. Det er beste sang jeg vet om. Ja, våres felles uniform er jo... Sweatpants! Press people button. Nobody chat come face me with some. Like only have 22 in a me some. Then I feel so forget the next 1,000 fool. Press trigger me no press people button. Nobody chat come face me with some. Like only have 22 in a me some. Then I feel so forget the next 1,000 fool. Anytime you ready to now we see start war. See who does is spread it out from the sky. My style is the bomb, diggy bomb, di dang, di dang, diggy diggy. A room one, okay, with the bomb, the dang, the dang.